3, 2, 1. Ah! Ah! Jeg har fukket det til. Ah! Ah! Men jeg har fukket den. Se på meg. Jeg har fukket til, ja. Her har jeg 12 stykker. Ja, men du må inn her, da. På badet. Det er ikke meningen å ta alle samtidig. Vi må ha noe å ta det bort med. Hent noe papir. Vi på ballet der, så er det papir. Er det ikke noe gryte der? Vi kommer til å bli fullt da. Du må gjøre det for en kamera da. Ja, jeg har hatt det sånn. Det ramler ut på gulvet, hva er det du rammer? Jeg kan ikke spille opp her. Matta. Med alt for mye ting. Ja. Salt. Ok, vi må ta kjær. Jeg har underholdning på høyt nivå. Finn 12 stykker. Jeg har begynt den her. Alle tar 12 stykker, så må vi bare ha dem. Så må vi bare tygge og ha dem med dem. Nei, det er helt veldig. Jeg fikk ingenting. Ja, men jeg mener det er ikke mer at du skal ta alt samtidig. Hva er det? Du driver med? Jeg bare tar den igjen. Jeg har litt sånn på første fire nå. De knekker jo! Ok, hva er det da? Asj! Men ikke tom. Oi! Vi må hente noe papir da, og ta bort alt her. Jeg kommer til å få sånn til magen sin nå. Hvis jeg spiser så mye salt. Den går fint. Det var funnet å ha fått så mye. Alle de snakker bare... Fyke masse mye om det. Herregud! Fuck, basta.
Da er det bare meg igjen, da. Pass, da. Simen vant. Han er... Pass. Yay! Jeg vant. Ja, sorry. Jeg vant. Jeg vant. Ja da. Hvor er det neste nå? Ja, det var god. Da kom vaskemannen. Nei, stopp det! Oh my god! Jeg vant! Jeg vant! Ja, du tok ikke 12 du ligger på en gang, da! Du tok så vidt noen, Simon! Oh. 5-6 stykker. Nei, Tor Espen, vi tok sånn 12 stykker, liksom. Åh, oh, mamma mia! Det er litt her over på døren. Åh, fikk jeg. Ja, det er sånn ting. Men vi må ikke gjøre noe mer challenger akkurat nå. Nei. Jo da. Nei. Vi må vente litt. Nå kommer vi til å kaste opp til masse. Hva? Kan vi bare til å kaste opp da, eller?